stor fare for at vlogg 40... Vlogg 42? Ja. Det er stor sjanse for at vlogg 42 kan bli veldig lite spennende. Og det jeg har gjort i dag er bare sitte der, stresset med harddisk og lagringsplass, og jeg er ikke så teknisk begavet at jeg vet hvor alt ligger. Prøv med en Natural Energy Strawberry Elderflower. Spesiell. Den var veldig god. Veldig frisk. Frisk og... Ja, den var god. Du vet at det har gått for langt når du blir kåt på lørdagskvelden på grunn av dette. Nye harddisk. 1 terabyte. Og nå er det overføring til helvete her. Vi kan jo gjøre en liten sånn omvisning i leiligheten. Nå bare klipper jeg herfra, så begynner jeg fra utsiden. Nå skal dere få se kunstnerleiligheten da. Vær kort. Nå er det gangen her. Jeg har aldri tatt på lyset, så dette er første gang. Du har en gigantisk påse. Jeg vet ikke hva jeg skal hive opp her. Er det papir? Ja, sånn da. Gjesterom. Hallo? Nei. Jeg er i hvert fall ett av rommene. Hva er det da? En av de andre rommene. Kjekke stol. Sinnssyk utsikt. Magisk. Nesehår, du vil vokse. Det var her min italienske venn, Ole. Molten bed. Sykkelen som hadde vært kul, hvis den ikke var punktert. Jeg skulle likt å sitte reaksjonen på de som har vært her. Når de kommer inn og ser... Perri-skjorten min, som jeg har brukt til svart kaffe-konsert. Som er dekorativ, om jeg kan si. Jeg har vist blødd, oh. Dusj. Du har toalett. Da har du stua. Her er det veldig koselig. Kaffemaskin, som ikke funker. Kaffetrakter, som jeg ikke liker, men den funker. Ting, vannkoker, greier. Ui. Det så mye finere ut, altså. Men jeg skal gjøre vaske opp etter meg, så sa han. Kjøleskap! Den lurer på hvor lenge han lå i det. Faen. Ekla, man. Det er som han har vokst inn i, ja. Du og TV. Ser aldri på TV. Jævlig bra bok som jeg leser nå. Du er her jeg liker meg. Jeg kommer til å savne denne utsikten og terrassegren her. Så Kunstakademiet, bok meg inn til sommer. For nå skal jeg faen, jeg sitter her i shorts. Leser bok. Så har vi kommet til soverommet. Litt koselig nå, det er bare sånn lys. Men hva kan vi se da? Boop! Kjøpte Lovens bok. If you know, you know. Jeg dedikerer kjøpet av denne boka til Kjetil Nærnes. He knows. Så jeg har fått noen kjekke bøker av Kristine Vatne. Den skal jeg gjøre sånn kaffefanzine anmeldelse av. Fikk jeg da feita lydboker her. Kule gjeng. Fikk denne i gave av Uffa-folket. Så det skal bli interessant å lese, fordi jeg er jo ikke for anarkisme i det hele tatt. Men det skal bli interessant å lese om det, da. Skittentøy. Skapet med alle klær nå. Hæ, Kjetil? I think of you all the time. What? Beste banner ever. Senga. Det som er veldig underholdende for denne. Dyna er bare en firkant, akkurat som svampebob. Så til og med meg, som er så jævla liten, når jeg ligger her, så stikker beina litt ut. Utsikt, kott, tåka. Musikkutstyr. Sånn, da har dere fått sitt leiligheten som jeg har bodd i de siste dagene. Nå er det å lage seg to egg, ny kaffe, og komme til helvete i gang med å redigere vlogg 41, som er jævlig forsinket. Så jeg beklager nok en gang at det ble så mye tull med at han ikke kommer ut fra skole. For veldig dårlig samvittighet når ting ikke kommer ut nøyaktig når de skal. Det er viktig med persistence. For de som ikke har vært innom, gå innom Ila Brandstasjon, Kongefolk og Kongeplass, og Spoken Word arrangementet var vellykka. De ønsker å ha meg tilbake, så Trondheim, håper jeg kommer tilbake i sommer. Kunstakademiet, let me stay here. Men nå, the murder of the hen, sorry veganere. But this chicken... is got to die. Bakke! Bakke nå! Bakke! Bakke! Kaffe er klar. Vi har det vi trenger for å komme i gang. Det var sukker. Mørk sjokolade. 86%. Og kaffe.
Godt humør. Dritt vær ute. Nå det kjekt å sitte her. Og nå... Season 17 skal møte Ote klokka 4 på Jakobsen og Svart, og hun sitter stakkaren der borte. Nå, og jeg faen ikke kommet ut i gang, og jeg har faen ikke reddet. Det ser helt jævlig ut. Jeg skal fly igjen i dag, så jeg tror jeg ganske fukt. Men jeg holder avtaler, det kan jeg ikke holde av på samme tid. Selv om jeg kanskje får se nå, så hold. Jeg holder i så fall det jeg lover, til en viss grad. Det er nesten bare best at jeg ikke har venner i det hele tatt. Fordi jeg gjør dette alt for ofte. Hva vi gjør for venner? Nå har jeg tatt med meg Mac'en nå. Og harddisk til kaféen. Og vi tenkte ikke på det med en gang. Nå kjenner jeg pulsen. En buss i 50 år. Ja, fy faen. Jeg har ikke pakket eller noen ting. Dette kan bli meget spennende. Jesus. Oh shit! Ja, rød mann. På vei bort til Jakobsen og Svart. Jeg liker at jeg er for sen, men filmer, det har jeg tid til. Må jeg filme alt dette? Kommer noen ut fra et hjørne nå? Veldig kjapt, så er de fucked. Fordi bremser er ikke der. Oh, faen så kan jeg da. Men det med en sånn på deg. Sa det? Helvete da. Så bare koset seg. Tusen takk. Sånn er den. Rett der inne. Det skal jeg lage kaffe til deg. Ja. Små rips. Ja. Ja. Nå koser oss! Adjø! Adjø! Har du bare å løpe til bussen? Det er 17.21. Bussen kommer 17.55. Jeg har ikke pakket. Super å møte deg, ass. Etter 10 år. Da blir det ikke 10 år til neste gang. Nei, ass. Man ses ikke sammen. Det gjør vi. Hilsa The Shades. Ha det, ja. Hilsa, så faen! Cirka 20 minutter til flybussen kommer, så nå legger jeg fra meg telefonen og pakker så faen! Gikk over bybroa en tidlig mandagsmorgon. Der traff jeg en som stod der og skrik: hvis du tør, kom bli med meg. Gikk jeg forbi demonens kiosk og til Kåsa og skyssnasj. Bakke! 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 Bakke!